Alle, hei, går det opp blogget alene? Akkurat nå så vi ute på Veltur. Jeg har ikke peiling på hvor vi her, men turtøy, det trenger vi. Nå har vi ikke gått veldig lenge egentlig. Vi har gått 3 kvarter. Nå er det bare 6 timer igjen. Og Benedikte fryser. Vi snakker på seg sånn tjukk og god sånn her, for den er dritfresh. Og så, ja, akkurat nå har vi en liten pause. Fått i meg en liten brødskive med egg og kaffe. Ja, du fryser her, du. Skal jeg holde den? Nei, nei, jeg klarer meg. Du bommer. Nei da. Er pausa over allerede? Nå er pausa over. Og... Vi har lenge pause, du sa det. Vi snakker senere når vi er på neste pause. Glemt!